Åh, det var hjertet I halsen hele veien der. Altså, hvordan, se på dette her ja. Nærmere nå. Dette her litt lenger opp. Skal sette her. Svingen, og så glipper yttersiden unna på et slag. Kjører et stykke baklengs, kjører en, bare en revert og fortsetter nedover. Det her altså så flaks, jeg tror ikke det mulig. Se på dette her. Dette kan altså gå gærent på så utallig mange måter. Og så lander han helt, helt snorrett, får kontrollen, snur bare rundt og glir rolig videre. At det mulig!